nå må det skje nå. Ja. Ja. Nå har det vært tørke lenge. Det ingenting å gjøre. Ja, hva faen skjer? Vi får jo ikke en dritt av jobber eller alt går dårlig, liksom. Jenter! Herregud, det står I VG at vi skal være med I Grand Prix! Nei, nei, nei! Er det sant? Ja! Nei, det gøy! The canoes, Lisa, stokker, the carburetors og the cocktail slippers. Får vi gå og øve, da? Ja. Ja, vi kjivstarter litt. Ja, ja. Vi sitter her. Det kan jeg. Hva vi kan forvente oss under rockets opptredende? Vi forventer en catchy rock og sirkus. Det jo en tempolåt. Ja, når det et rockband, så det også en låt som, som vi kan stå 100% innenfor. Det ikke, den jo ikke skrevet med tanke på Grand Prix. Nei. Det ikke, den skrevet I bandet og... Det vår låt som vi hadde hatt uansett om vi hadde vært med på det her eller ikke. Med våre beste veninner. Og har det dykøy når man spiller opp, og det jubileum av det mange. Så det ja, det anbefales. Det ikke noe syklubb. Lengte gjennombrudd og kunne få delta på nasjonalt TV nå. Det jo kult å kunne vise seg framfor et større publikum enn det vi har vant til. Altså, på konserter så kommer det spesielt type mennesker som liker å gå på rockekonserter. Ja. Så på Grand Prix så får vi mulighet til å vise alt fra barn til voksne som ikke ja, sant, som ser på Grand Prix. Så det jo bare et større, mye større publikum. Hvordan har han vært god drahjelp og litt Steven? Vi har fått oppleve ting vi ikke ville gjort på egen hånd fra. Vi spilte på Hard Rock Calling I London blant annet. Timer før Paul McCartney gikk på scenen. Så det jo litt drahjelp fra han. Han mye mer jordnær enn folk tror. Han I hvert fall genuint opptatt av musikk da. Det liksom, og prosjektene sine. Og det liksom full fokus. Han inspirert og trukket fram det beste I oss da. Men da kan vi tipse bildet. Nei, lykke til på veien, og det vær å kjøre på. Eller vi sier egentlig sånn som de sier når de på båten. Måtte heller lykke følge dere på alle måten. Til lykke med fremtiden. Ja, ja, ja. Og du da? Ja, men jeg må si. Fremtiden, det kommer til å si plass.